November har blitt en måned for å sette menns helse mer på dagsorden. For vi vet at det å oppsøke helse- og omsorgstjenesten for å få hjelp eller snakke med noen om hvordan en har det, gjør mange menn når de absolutt må, og ikke før. I flere tilfeller så skjer det aldri, og det ser vi også på flere helseområder, som for eksempel psykisk helse. Og jeg har mange ganger spurt meg selv hvorfor det er sånn. Hvorfor det er sånn at vi menn er dårligere til å oppsøke hjelp og unngår å snakke om egen helse. Og det virker nesten som at det er en egen mekanisme som slår inn når vi støter på helseutfordringer, enten de er fysiske eller psykiske. Menn må bli bedre til å oppsøke helse- og omsorgstjenesten, men skal vi klare det, så må vi senke terskelen for det, og vi må bidra til at det blir enklere for menn å snakke om egen helse. Prostatakreft er en av de helseområdene som vi må gjøre mer for, og som menn og samfunnet for øvrig som vi må bli mer oppmerksomme på. Prostatakreft er den vanligste kreftformen vi har i Norge. Hvert år så er det 5000 menn som får det påvist, 1000 menn som dør av det, og det er 60 000 menn som hver dag lever med diagnosen. Dette er tall som plasserer Norge i verdenstoppen når det gjelder tilfeller av prostatakreft. 9 av 10 menn oppdager prostatakreften sin ved en tilfeldighet. Prostatakreft i en tidlig fase gir ingen symptom, og det kan ta flere år ifra celleforandringene starter i kroppen til kreften utvikler seg og symptomene kommer. Derfor er tidlig oppdagelse av prostatakreft helt avgjørende for at vi skal komme raskt i gang med behandling som kan være med å ta ned antallet menn som dør av kreften i Norge, og sånn at vi klarer å sende Norge ned fra den dystre verdenstoppen vi er i når det gjelder antallet tilfeller. Tidlig oppdagelse av prostatakreft redder liv. Og I Norge har vi ingen screeningprogram for prostatakreft. PSA-testen, som står for prostataspesifikk antigen, brukes for å diagnostisere prostatakreft med visse kriterier. Det har vært mye diskusjon om den testen, og det har vært bekymringer knyttet til risikoen for overbehandling og underbehandling, og vi skal lytte til de faglige rådene som kommer rundt dette. Men det kan ikke være sånn at vi av den grunn ikke skal gjøre mer eller se på måter som gjør at vi får gode metoder for tidlig oppdagelse av prostatakreft. Og de siste 20 årene så er det gjennomført flere forskningsbaserte screeningprosjekt rettet mot den kreften, blant annet i Sverige med Göteborg-studien. Og denne studien har blant annet ført til at den europeiske urologforeningen flere ganger har anbefalt EU å få på plass screeningprogram i sine medlemsland, og i september så ga det resultat. For i september så kom Europakommisjonen med anbefaling om at det må innføres screeningprogram for prostatakreft i EUs medlemsland. EU-kommisjonen har uttalt at, og da skal vi prøve oss på litt engelsk, The Commission proposed introducing to PSA testing like a blood test for men up to 70 years, in combination with additional MRI scanning as follow-up test, sier Europakommisjonen. Dette viser at det er fremgang på feltet i Europa, og det er viktig at Norge følger med på det som skjer, både faglig og politisk. For vi trenger mer forskning på prostatakreft og hva som bidrar til tidlig oppdagelse av prostatakreft. For eksempel så kan et pilotprosjekt på tidlig oppdagelse av prostatakreft være et forslag, sånn som en for eksempel har gjort i Sverige. Jeg er glad for at Solberg-regjeringen gjennomførte flere tiltak for å bidra til bedre diagnostisering, behandling og oppfølging av prostatakreft, blant annet med pakkeforløp og mer sentraliserte fagmiljø for å øke kvaliteten på behandlingen. Men vi har fortsatt en lang vei å gå når 9 av 10 menn oppdager kreften sin med en tilfeldighet. Prostatakreft er en kreftform som i hovedsak rammer eldre menn. Og med en aldrende befolkning så vil vi se økte tall. Men vi ser også at utviklingen i gjennomsnittsalderen synker stadig. Og min bestefar, Olav Svardal, han hadde prostatakreft. Det var en diagnose han levde med i flere år før han gikk bort av den. Og selv om jeg fortsatt er ung mann på 29 år, så er jeg i risikogruppa for å få prostatakreft når jeg begynner å dra på årene, fordi vi vet at det å ha slektinger med prostatakreft det er en risikofaktor for å selv få prostatakreft når en blir eldre. Derfor er det så viktig at flere menn blir oppmerksomme på helseutfordringene som kan ramme menn, og vi må gjøre mer for å styrke arbeidet med tidlig oppdagelse, fordi tidlig oppdagelse det er det som redder liv.